Gratulerer med et strålende mesterskap så langt, Ingrid. Tusen takk. Det har vært en levende vegg bak der. Sluppet inn ett mål, og det har vært på straffe. Hvordan, hva synes du om mesterskapet så langt? Nei, jeg synes vi har hatt stigning hele veien, og er kjempefornøyd med at vi nå står som gruppevinner, og får en ekstra hviledag før vi skal bite fra oss igjen når det blir kvartfinale på mandag. Ja. Men si litt om egen innsats, da. Hvordan har det vært bak der? Nei, det er jo alltid gøy som keeper å holde nullen, og gjøre det godt, så, men jeg har hatt et ekstremt godt lag foran meg også. Så i Tyskland-kampen i går, så slipper vi ikke til så mye sjanser heller, så nei, det har vært kjempegøy både for meg og laget. Ja. Tenker du nå om fortsettelsen? Nå er det en kvartfinale hvor motstanderen er litt uviss, men tatt det i betraktning, med det utgangspunktet, hva tror du om mesterskapet videre? Nei, jeg synes du ser i går, vi gjør 6 bytter og alle presterer. At vi har en så stor og sterk tropp at jeg tror vi skal bite veldig godt fra oss i en kvartfinale, uansett hvem vi møter. Og jeg satser på at vi skal være her og spille kamp i Norrköping den 25. juli også.